Hei sånn og sammen, og hjertelig tilbake. Vi prøver en gang til, for da gikk ordene mine krøll. Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Grella Challenge episode. Har dere savnet det her? For det har jeg. Og det så godt å være tilbake. Og jeg har så mange inputs som jeg har fått fra dere, og som jeg har tenkt ut selv. Og jeg gleder meg så mye, jeg så stonka. Men det jeg tenker først og fremst at vi... Eldrer opp Fabian. Der stod det vi stille om hva han her heter, for det er så lenge jeg har spilt med ham. Jeg glemte faktisk å sjekke, men jeg tror det var september en gang, så det ganske lenge jeg har spilt med ham. Vi tar og eldrer opp han, og så får vi han til å starte I en karriere som gal forsker. Og så prøver vi å få Fabian til å få seg en rombesten kjæreste. Altså, jeg kan liksom se på meg at nå har han på en måte bare gitt opp mennesker. Og det jo litt av det jeg fikk innspill fra dere. At han nå... At vi prøver å få inn noe... herregud, da space jeg helt. Men at vi prøver å få inn I hvert fall litt romvesener I det spillet her. Bare for å få litt av skjermen tilbake med Grella. Fordi det døde litt etter hvert. Det ble litt sånn rutin og kjedelig. Kan du gå og dusje før du skal på skolen, og det skal du nå, så det rekker ikke. Kan du gå? Takk. Det blitt litt raskere på å gå til skolen og sånn. Men da tar jeg klipper til Fabian kommer tilbake fra skolen. Der Fabian ferdig på skolen, og mens han var på skolen så fikk jeg en påminnelse at vi har regninger, og de det greit å betale. Han har jo 18.000, så det ikke noe krise her. Jeg skjønner ikke helt hvor han får til penger fra, men samme kan det være. Kan du planlegge et sosialt arrangement? Hvor lenge det? 37 dager. Alt for lenge. Alt for lenge! Kan vi ha et bursdagsselskap? Og du bursdagssim. Og så har vi noen gjester. Grella må jo komme. Ruben, Markus, Yesenia, kanskje vi kan få hun til å komme? Nei, vi har egentlig gitt opp damer, så Luna, og ikke Hugo for all del. Mathias Aspargus og Igor må jo komme. Vi kjenner faktisk ikke stemora hans. Ja, vi tar de her, og så trenger vi ikke de andre. Og så, det irriterer meg fortsatt at... Bostedet mitt ikke står øverst. Vi trenger en kake. Kan vi da gå og lage dem en gang? Kan du da lage en sjokoladekake? Igor sint. Hvorfor du sint, Igor? Nemmen. Det var det voldsomt, Luna! Ephedroid Yambara! Nabzi. Hva skjer her nå? This is weird! Det faren din! Slutt! Slutt! Hva det her for noe? Herregud! Men du, please ikke gjør det der. Ta opp igjen kjøleskapet og ta ut kaka her. Var det? Skoleprosjekt. Det dropper vi. Sånn, og så sett på bursdagslys. Hva det? Henge med kompis. Det alltid gøy når andre kompiser I nærheten. Så kan du egentlig bare blåse et lys med en gang. Det setter vi opp taket her. Prøver å finne en god vinkel her. Oi, det var feil sånn.
Der er han vokst opp. Fabelen ble eldre. Så kan vi ta han som geni da, som han skal bli en forsker. Der er hele gjengen gitt han en gave. Drikk noe og fortell vitser, kan man kanskje gjøre. Du er voksen. Litt som politikere. Jeg trodde hun var tenåring av en eller annen grunn. Og så fortell vitsen om Sunset Valley. Hvem er det? Ruben, da. Så lenge siden jeg har spilt det her. Der er vi ferdig med den. Hva skjer med at hele gjengen der er sinte? Har vi noe musikkanlegg? Nei, det har vi ikke. Det har vi ikke. Men vi kan fjerne det her, fordi det er litt veldig tidlig å ha her, sånn. Og så kan vi sette inn et musikkanlegg her. That ain't no problem! Elektronikk, lyd. Sett inn den der. Skru på elektronika. Dans, og så bare skru igjen i lyden her til lavt. Og så inviterer Ruben til dans. Nei, de skal høre på samtidig her, vet du. Hør på elektronika. Han må forsiktig tisse. Let's do the monkey dance! Woo! Woo! Åh, herregud! Herregud, han tar jo helt av! First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this. Unbelievably painful. Åh, herregud. Jeg elsker den familien her. I love them. Det var litt for mye. Spill et spill. Ja. Skal vi gå og bytte inn? Og så må vi finne oss en jobb etterpå. Så har du å finne yrke til han som neste post. Kanskje vi kan være med han på jobben også allerede. Forsker! Flott! Sånn! Gjør to gjennombrudd. Det får vi ved å gjøre hva som helst, men vi er tankefulle. Så det vi da kan gjøre er gå og ta en tankefull dusj. Som i gamle dager. Av å være sammen med familien. Kose meg sammen med familien. Så koselig. Hadde vi første gjennombrudd der? Nei. Da så det komme sånne ting over. Eureka i dusjen. Gjør et vitenskapelig gjennombrudd mens du tar en dusj. Eureka! Fabian Plex har hatt det første gjennombruddet og skrevet ned det til en momentkonservator i klipp. Ja, samtidig. Og så... Men det er litt dumt at du er konsentrert nå på grunn av å være gjennombruddet.
Men gå og ta et stykke, og så kan du se på film med Simplastic. Med Igor, Mathias, vi tar med hele jeg her. Movie time! Selvfølgelig må Grella stå foran alle og danse. Hva skjedde nå? Gratulerer med dagen, det var synd med festen. Det var i hvert fall noen som la en bok i et presang. Den ligger i statsutstyrslista. Den er grei. Nå skal vel alle si ha det her. Ha det, ha det, ha det. Skru av. Kan du se på TV? Vi på jobb I morgen, så kan vi egentlig være med på jobb da. Jeg tror jeg skal bare droppe og ta ut det her, fordi hygiene ikke så viktig for ham her. Kan vi gå og legge oss etterpå. Og da tror jeg tar og klipper til vi skal på jobb I morgen. Åh, tenk på familiemedlem, og så tenker du på bror sin. Så søtt. Det noe jeg kan gjøre nå? Hvorfor kommer det egentlig? Det på grunn av noe trekk han har? Tullebok. Disse simmene er ofte lekende. Geni. Disse simmene har en tendens til å være fokuserte. De kan dele ideer med andre simmer, og det blir lei seg hvis de ikke har forbedret sin mentale ferdighetene sine på en stund. Kompis. Disse simmene kan kompis klemme med andre simmer, eller kompiser. De blir selvsikre sammen med andre kompiser, og blir ekstra selvsikre av å se sport. Lykkelig småbarn av å ha småbarnsferdigheter på nivå 3. Fabian fikk bra ferdigheter som småbarn. Dette til god hjelp for å få ferdigheter. Bli med. Ja, da fikk jeg ikke leseferdig. Men jeg tror kanskje at det har noe med det å gjøre, altså. At han fikk en god barndom. Jeg skal ta oss og se ferdig når vi kommer gjennom den løste skjermen her, som sikkert tar 100 år, som man alltid gjør. Daglig eksperimentering. Velkommen til Fremtidssim Ja, det samme ting. Her kommer du til å være opptatt med å utføre viktige eksperimenter, forske på ny teknologi og kanskje til og med møte romvesener. Det jo det vi vil. Det jobben din å bruke toppmoderne forskningsutstyr I det gode stedet, håper vi. Velkommen skal du være. Ok. Men det her... Dette til god hjelp for å få ferdigheter fortere som barn. Ok, ansvarlig. Ansvarlig simmer dyktigere på jobben og kan lære opp barn og ungdommer til å bli ansvarlige. Utspekulert og sleip. Utspekulert og sleipe simmer utfører. Det ikke noe der med familiegreier å gjøre. Skjønner ikke. Men kanskje vi skal prøve å få tatt et bilde av han ute I Ødemarka her liksom. Forhåpentligvis har vi en ny thumbnail her. For den må vi jo snart få oppdatert på han, for jeg tror ikke at jeg har nye thumbnails med han. Men da skal vi gå og trene på analyse og finne opp momentkonservatoren. Nå kan vi gå og gjøre det med en gang. Faraday. Gratulerer med nye TV-jobben fra Kataleia. Calling from... Ja, det litt sært også. Sånn, der. Skru på momentkonservatoren. Skal vi se, hvor den da? Den her. Bare dra den over, og så, ja, plassere verden. Skru på. Se på. Den ferdig.
Vi går og vannet noen planter og trent på analyse. Og vi vann. Da høster det etterpå. Høst alt. Skal vi snakke med oppfinnelsesmaskina i 10 minutter? Ha idé Noen tror jeg ikke funker, men vi kan gå og prate med han. Bare prøv å få et bilde av de to er sammen. Ja, wavy splecky. A moosh bina gomet. Nabuna shorbeck. Born a cape. Gardu sebi. Se som om det er det... Robottinga. Helt sjokkert! Åh, jeg kan ikke tro det du sier! What? Nei, jeg vet ikke hva han sier. Jeg bare driver og tuller. Be en kollega om metall, kan vi be... Ok, vi har sluttet med den, så kan vi gå og ta den. Fikk ferdighet i logikk, men den nye ferdigheten i logikk kan Fabian spille kort og sjakk og bruke vitenskapelige instrumenter. Etter hvert som ferdighetene blir bedre, øker muligheten for å vinne, og nye handlinger blir tilgjengelig med mikroskopet og observatoriet. Greit. Eksperimenter i kjemilabben. Nå skal vi analysere en frukt eller flora. Analysen har avslørt at denne floraen er av bedre kvalitet enn det virket til å begynne med. Du oppdaget en ny podingsoppskrift, og sjekk den tingen. Kan vi gå og be en kollega her om en metall? En vennlig introduksjon. Kan du slutte med det? Jeg er ferdig med alle oppgavene som vi må gjøre i dag for å få maks utbetaling her. Vi vil bli mislykt av to simmer. Det kan vi prøve å få til. Ja, hvis vi kan gjøre det her i dag, så hadde det vært veldig fint, altså. Kan vi bli mislykt av hun her, fordi hun blir borte snart. Vi er vel ikke venner med henne. Det er vi ikke. Kan vi be om opptall? Vi fikk en Narva. Vi kunne ikke gjøre det. Woga. Ondskapsfull, skrik til. Klart jeg har en ekstra metall liggende slenge. Her. Be om krystall. Bare sånn prøve å få mest mulig ut av før vi begynner å bli uvenner her. Fornærm. Så ferdig med avvis. Nå er det greit. Lovis. Vivian var det kanskje, ikke Louis, skal vi se. Vær spydig! Den der arbeidsmoral. Dytt. Vi skal bare få hørt til å mislike oss. Gjør nære antrekk. Du har på det samme, men greit. Antut at moen er en lama. Skift er over, og vi kjente 281 som vi gjør. Jeg tror dere jeg klarer å huske det her til neste uke, at vi skal bli uvenn med Vivian. Jeg håper det. Jeg skal prøve å skrive denne i så fall. Men jeg tror i hvert fall at jeg avslutter her nå. Det ble litt kort episode her, men vi fikk utrettet en god del allikevel. Fikk en litt morsom start med familiebursdag og litt gjensyn. Så det var veldig koselig. Men da vil jeg takke meg, og så ses vi senere. Ha det bra!